Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Dette må være bygda de har markert på planen. Jeg må finne politistasjonen. Thank you.
Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den metalluken. Det her, jeg må ødelegge alt. Ok, to igjen. Det her de distribuerer tungtvannet. Denne kommer jeg til å trenge.
Der kaien. Tyskerne oppover tungtvannet der. Det bør holde. An alle Truppen! Rückzug zum Bunker! Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen! Det mer igjen. Jeg må komme inn i bunkersen. Alarm! Alle Patrouillen müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen! Wir werden angegriffen!
Tungtvannet skal til Tyskland. Men du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret? Det et våpen. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt ikke med å kontrollere oss. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Hey! Hey, what's your...
an los! Jawohl! Halt! Kein Schritt weiter!